Jeg heter Halvor Bakke, og jeg elsker jul. Her på småbruket mitt på Tra, utenfor Larvik, er adventstiden hellig. Den skal roe og balsamere sjelen etter hektiske måneder med jobb, og inspirere og gi nye ideer rom. Verksted med venner, pynt, selskaper, gaver og alt som hører den magiske førjulstiden til. Så bli med og la meg inspirere deg når jeg lager jul på bruket. Så fin du er, Katrine. Tusen takk. Er det velur? Det er velur, grønn, og så med liksom plivitsen bak i stedet for foran. Det er mye mer sexy, synes jeg. Ja, du har jo fine pupper, men altså, ryggen er veldig fin. Den, hjertelig takk. Men du, så fin du var da. Nei, jeg er veldig, veldig usikker. Fordi at jeg føler at den her, om den er riktig eller ikke. Altså, jeg synes det er fantastisk fint, for dette her har du liksom litt ullstoff, og så har du på en måte et helt annet stoff der, så det blir en sånn teksturforandring. Mm. En fin balanse. Veldig fint. Fremfor det blå? Fremfor det blå. Definitivt. Okay, ja, men da går vi for dette. Da går vi for det. Nå rått. Nå var det tiden. Klar for fest? Ja, veldig. Yes! Det er så fint. Hæ? Du må bare holde i magen. Ja, holde i magen. Der, og sånn, ja. Ja, ta sånn peace-tegn, liksom. Er ikke disse fine, som de her? De var veldig fine. De? Det er litt sånn den der gylne golden look i dag. Ja, men det er deilig, det er gyllent. Vi hadde tid for kobber, ja. Nå er det gull. Gyllen, gull, messing, og det er det som gjelder. Og sølv. Ja, så det er aldri feil. Jeg elsker altså glittre, så jeg kjører på med glitter. Når du pynter juletre, så er det bare fyll på. Jo mer, jo bedre. Det kan aldri bli for mye juletrepynt. Og ikke noe system. Nei. Heng på. Ja, jo ja. Mer, jo bedre. Yep. Er det sånn at du har liksom nye farger hvert år, eller Halvor? Nei, vet du hva? Ja, i år har jeg nye. Ja. For nå har jeg liksom litt sånn nytt. Behov for litt nytt. Men ellers har ikke jeg byttet julepynt på 10 år. Har du ikke? Nei. Så du er litt... Det er noe med tradisjonene. Litt nostalgisk? Ja, jeg har det. Men i år, nå er det på tiden med noe nytt. Altså, jeg har en sønn på 8 år. Han kom hjem utrolig mye fra skolen. Sånn dor, nisser og ja. På en måte det der som henger på treet og sånn. Mm. Hva tenker du om det? Det er jo derfor jeg har sagt nå å prøve å prente inn år etter år at barn skal ha sitt eget juletre på sitt eget rom for å utfordre dem på sin egen kreativitet. Så det fine, vakre som de synes de lager selv, kan de få lov til å ha på sitt eget juletre, og liksom, da kan de gjøre det. Når skal man begynne å pynte juletre? For jeg er ikke sånn, når desember begynner, så har jeg bare lyst til å begynne med en gang. Jeg synes det er litt tidlig. Ja. Men folk har jo begynt å pynte juletrene sine tidligere og tidligere. Så jeg mener at man kan litt sånn det man føler for, men når man tar det inn tidlig, så må det også ut tidlig. Første nyttårsdag, når du har blitt edru, få det ut. Ja, rett og slett. Ja. Er du litt sånn som pakker under treet for å styrre liksom pynten, sant? Alle ja, de der, egentlig. Ja. Det er derfor jeg gjerne pakker i liksom natur, eller hvitt eller sort. Så ellers så legger jeg det ikke inn før julaften. Da er den maten i hvert fall under kontroll, for å si det sånn. Ja. Skal vi dekke bord? Ja. Jeg elsker underbord. Jeg bare synes det er helt praktfull, men altså, ingen som sitter på enden, alle er like mye med, og det er litt sånn Og da er kluet å holde det lavt, pynten, så alle ser hverandre over bordet. Er ikke de flotte? Bordplater? Ja, det er dekkebrekker. Fantastiske fine! Hva er liksom viktig for deg når du dekker bord? Ja, halve måltidet er et pent dekket bord. Om du kjenner at ikke du ikke gidder å bruke energi på å dekke bordet og gjøre det pent, så bør du ikke ha gjester til middag, faktisk. Da får du heller vente. Her, vi gjør sånn. Ja. En servettring. Ja. Og så har jeg vært ute og kappet buksbom fra hagen. Sånn. Så trer vi den ned på. Sånn. Og så er det så litt hyggelig. Du kan ha buksbom, du kan ta granbar. Konglekvister, hva som helst, det spiller ingen rolle. Men legg på litt ekstra, så ser det sånn deilig. Utrolig lekkert. Og så er de her små, deilige boblene til Finn. Med svibel oppå. Det er noe som er mer jul enn svibler. Svibel opp, som for øvrig betyr løk på tysk. Ja, nettopp. Og om man er litt ekstra gavant og er i gammel hjørne, så har man
kjøpt en sånn boble til gjesten sin som de kan ta med seg hjem fra middagen. Det er hyggelig. Og så lys på midten. Ta litt det du har. Bland, fiks, spiller ingen rolle. Lavt, liksom hold det lavt. Den er riktig nok altså fake, men den er så bra. Det er plast, men jeg ser gjennom det på en måte. Ja, ikke sant? For det ser så ekte ut, ikke sant? Ja. Av og til så må man være litt fake, tenker jeg. Se på de fine sværene her. De bare plasserer man litt sånn rundt, ok? Tilfeldig. Ja, helt tilfeldig. Det er jo ingen som er tilfeldig med deg, men det skal se litt tilfeldig ut. Dette blir fint. Litt utover på det svarte bordet. Svart. Du, sjekk så fint det er. Skal kniven inn eller ut, eller? Inn. Måtte bare sjekke. Poenget med å ha pynten på bordet, er jo at da slipper man å ha mat på bordet. Jeg synes det er mye hyggeligere å servere det rett på tallerkenen. Så slipper man å se på tomme tallerkener, tomme fat, gamle sausnebb, alt dette. Da ser det sånn ut hele middagen, og det er mye, mye hyggeligere. Men skal vi si at dette er bra? Du, dette var fantastisk. Nå gleder jeg meg bare til maten. Ja. Where the love light gleams a while behind. Ja, hva gjør man fjerde søndag i advent? Da tenner man lys. Yes, og vi tenner det siste lyset. For nå er det øyeblikkelig jul. Ja, tenk på det. Så koselig her. Det er det. Veldig fint. Så rommet det sånn. Koselig. Det er som mose. Nå koser vi oss da. Nå er det middag. Hæ? Ja, jeg er solten. Ja.